Drammen Harry TV! Hei, Drammen! Akkurat stort å gjøre, hvis du ser på oss! Enkelte folk, sånne ulærpølser og bygderumper som sier at alt som godt, det ikke bra for deg! Nei, stemmer ikke det, vet du. Det de råtne tingene i livet som ikke bra for deg. Ja, det blir sånn som krig og hungersnø og naturkatastrofe. Det det som ikke bra for deg, ikke sant? Par øl og litt potetgull kan ikke konkurrere med det, vet du. Nå hørte du sitt på nyhetene. 500 000 i Kina ble da hjemløse på grunn av en halv liter pils. Når du drepper mye øl, når du spiser mye fjalletter og potetgull hver eneste dag, så er det viktig å trimme. Trimtroller var fra Drammen, vet du det? Hei, Drammen! Nå vi snakker om trimming, så mener vi forbrenning av kalorier. Og det er ikke snakk om de kaloriene som du bruker ekstra, fordi at du er så drit at du må leite for å finne huset ditt når du skal hjem. Nei, eller når du skal kjøre omkart med naboen med handlevognen i supermarkedet. Nei. Eller når du må klatre over kjerringer i senga når du skal legge det. Nei, vi snakker om å drive med sport. Og da snakker vi om ordentlig sport. Ja, sport, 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 sport. Vi vet at mange av dere som driver med synkronøldrekking, og det gøy. Ja, sport, sport, sport. Det gøy, men det ikke noe sport. Nei. Og så er det ikke noe trim heller. Trim er når du gjør noe som er gøy, som gjør at du kan forbrenne kalorier dine. Yep. Derfor har vi laget et eget trimprogram, sånn at du kan holde deg i form. Yes. Og hele denne biten du skal få se nå, klarer vi å lage på under 14 dager. Sier ikke sånn til publikum da, er du dum eller? Ja, det er jo sant jo. As the day begins to break,
change with every passing day. How do you feel about that? Ja, how do you feel about that? Føles litt grann godt. Jeg løper sånn. Jeg løper her.
fy faen. Kom opp hit da, Steine. Jo, du skal opp hit, så skal du faen meg rippe skiten ut av denne spotten her. Ja. Skal vi ta noen triks da? Kjøss med røve! Det bare ønske hjertelig velkommen til Trashtopia! Ja, så sitter det her igjen. Som om vi var noen gamle menn. Vi lever av øl og sprit og tøll. Og gamle historier som alle har hørt fra før. Og vi gutta som har opplevd alt som vi trenger. Vente på noe skal skje. Hjertet blir kaldt mens ølet blir varmt. Og vi begynner å få litt vondt for å le. For vi gutter som har opplevd alt som vi trenger. Ikke opplevd mer. Vi har vært vatter rundt deres i kjøben og land. Og det finnes ingen ting som ikke vi har prøvd sammen. Mine anker.
Hana i Drammens by med venger som glinste i sola. Han gikk der som modig og fremsk og fri, og trudden var finest på jorda. Helt så går det rett anse, eller så... Han kastet fra bakken og rett opp og fram, og kastet med nakken og slengte på kammen. Her kommer jeg, sa hanan i Drammen. Ai, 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 amen. Skal vi se på noe? Nå filmer jeg litt grann. Går det bra, eller? Nei. Han på telt sprang og kastet med kammen, og rett opp i fat og slo her deg sammen. Her kommer jeg, da har man i drammen. Sånn, da skal jeg ikke forstyrre mer. Nei. Da skal jeg se deg på filmen, eller? Ja, det blir filmet. Ja, det er kult å vite hvordan det er, altså. Ja. I hønsegården med deg din stas general, og der skal du pent tilspille. Ikke bare. Han har nått barn ut på fremme. Det er sånn som treåringen sier, det trenger jeg ikke høre. Her kommer jeg, sa hanan i Drammen. Jeg ønsker jo ikke å være av
Jeg skal lov å ta dere i handa alle sammen, og så takke dere pent for den omtanken og hensyn som at dere viser til, til omgivelsen her. Synes jeg er veldig bra. Ja, bra. Det er hyggelig, mann. Hvem har jeg gleden av å hilse på? Hvem har jeg gleden av å hilse på? Nei. Og du heter? Ja. Du heter Ja. Hyggelig å møte deg, Ja. Det er hensyn til Bart. Ikke sant? Og det gjør du ikke nå. Skal du hele veien, eller? Jeg skal bort hit, for da kommer den, så da må jeg vinne meg forbi den. Det er jo superklost, da. Det er det. Ja, men du har for dårlig fart. Nei, jeg tør ikke å kommitte til landingen. Jeg klarer ikke å få vinkel til å vippe meg, fordi kroppen min ligger for langt forover. Dette er jo gjort så mange ganger, altså. Det er det på meg. Du må glide, da. Svøy på litt slopps. Vil du, ha neste dans? Vil du, ha neste dans med meg? Dans med meg, Oliver, Oliver. Dans, nå sjansen din. Dans med meg, Oliver, Oliver. La neste dans, la neste dans bli on there. Inconsiderate bastard.
Jeg kjørte over hendene hans. I think he's getting better.
fikk jævla vondt I ballen. Hva det? Jeg aner ikke hvorfor. They got clients, they looking like giants. They got clients, they looking like giants. They got clients, they looking like giants. Texas groups, windows down, booming the speakers. They got bitches and flavors, probably fucking your neighbor. Come on, they got shit under control like the mayor. They got clients, they looking like giants. They got the whole drug shit tool size. They got Jews and Reapers, $100 sneakers, Lexus coupes, windows down, booming the speakers. They got bitches and flavors, probably fucking your neighbor. Come on, they got shit under control like the mayor. They got clients, they looking like giants. Windows down, booming the speakers, they got mad to see the news today. So how you gonna tell these little kids their schools get great? Yo, it ain't about IQ, some of these kids are making more than doctors and didn't finish high school. Teenagers are caught up in the system. And God forbid, if you front on them, I try to diss them. They got everything, from knives to shotguns, and a platoon in your chest, and lounge till the cops come. If you fuck the cops, they don't obey the law, and if you ain't controlled by now, I ain't even try to say no more. Shoot at me, I ain't even got no gun.
Det en dame inn I butikken her som driver og kikker på meg. Ja, rett frem der. Det husnæringen som står bak oss. Hun rører seg ikke av flekken heller. Står du og kikker på oss nå? Ja, ser du det ikke? Nei. Hun som smiler. Nå, hun ja. Ja, det var veldig godt å se. Du, vi var I Holden. The brave men who went to battle to raise the sign. Cold realities. 14 pages of your book is already been written. I'll never see the last page of it. Oh, fytti helvete da. Wish you welcome to this life. Det det? Og der du kom fra, ja! Din lille snik, skal du suge til Thomas snart, eller? Jeg tar det med, altså. Går det bra, eller? Nei, jeg fikk noe til huet, men det går bra. Jeg må kaste inn håndkle, ass. Nei, ser den, ass. Du har nesten som trial, da. Jeg gir meg en sleik når jeg lander midt på huet, liksom. Robin, du lander midt på huet der, ass. Ja, det var faen meg litt sånn vondt, ass. Fy faen, Robin. Jeg tar den senere. Da får jeg bare prøve å øve litt etter jobb. Du er som meg, eller? Det som bare å få med huset, altså. Ikke noe. Bare. Det ikke bare, liksom. Bare å prøve. Det ikke bare. Det kult at du prøvde, da. Ikke noe, ass. Det vanser. Vanser du, eller? Ja, ass. Kult for. Det dårlig, da. Det dårlig. Kom igjen, ok! Jeg vet hva vi gjør med trømme. Ja.
Dommer! Ja, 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 ja,